uke, Sandra. Hvordan synes du det gikk? Jeg vært så sykt glad for å ha gjennomført, og ja, så synes jeg det gikk bra. Jeg var ikke så nervøs, klart å leve meg inn i dansen, men det selvfølgelig litt å gå på, men det var første gang, så neste lørdag, så... Du sa jo det veldig fint sånn i introduksjonen der, at du har lyst til å vise deg som det går an, og klare alt da, med forskjeller og liksom, alt sammen. Har du fått mye meldinger sånn, fra andre med... Jeg sjekket telefonen min nå, og det helt sinnssykt. Jeg må bare liksom, tror jeg i morgen når jeg får tid, setter meg ned og ja, virkelig leser gjennom, men det gjør meg jo rørt også, for det så mange som heier da. Mm. Hva skriver du på det da? Eller var det skrevet på en måte før det har begynt det hele? Nei, det bare at for det første så har jo veldig mange vært spent på liksom, hvordan dette skal gå i forhold til høydeforskjell. Mm. Men det er jo danseglede, det er jo det som er artig, og det er jo det du skal vise. Mm. Dans er for alle. Mm. Hvordan har det gått i forhold til høydeforskjellene? Noen kan spørre om det. Nei, egentlig det liksom sånn, jeg og Bjørn blir litt irritert når vi får det spørsmålet nå, fordi at vi tenker liksom ikke på det. Mm. Jeg har ikke spurt om det før heller, for jeg regner med at dere har planlagt det ganske godt, liksom. Ja. Det ikke sånn, oi. Nei. Vi forskjellige høyder, liksom? Ja, nei da. Så jeg er ikke så høy, da. Dere var liksom godt i grooven her, og det var liksom... Det var en sexy dans, som man kan kalle det det, egentlig. Ja, jeg håper det, og publikum var jo helt rå. Jeg følte bare at hele taket holdt på å løfte seg, og glow sticks, og ja, nei, det var rått.